tidligere på Farmen. Daria gjorde upopulære avgjørelser som storbonde forrige uke. Og ble valgt til førstekjempe av den nye storbonden, Mari. Vil du få med deg noen å gi det, eller? Morten og Frode tok over mye av styringen på gården. For du er litt forvirret og virrete. Du gir en beskjed, så blir det kontrabeskjed, så blir det et nytt spørsmål. Ta og dra fra ei på 20 som knapt nok har vært ute av pikerommet og boyband-plakatene sine, så det er klart at det blir et komisk spill. Det blir det. Og mellom bingene. Ok, greit. Deltakerne hadde besøk av en sprengningsekspert som ga dem en pangstart på grøftingen i ukesoppdraget. Du var litt lett dosking, så jeg er jo ferdig. Hans Olav forsøkte å vende følget til Grime. Magnus la mye sjel og arbeid i gyngestolen. Men tiden strakk ikke til, og de endte med å ta natten til hjelp. Jeg er litt spent på om det ikke kommer til å gå i hele tatt. Er du skeptisk til meg nå, eller? Han der gærningen med hatten, han er litt redd, altså. Det skal du ikke være. Jeg har jo sittet flere ganger med følge, og jeg har hatt den jobben med å fôre. Så da har jeg sittet litt der og fått kontakt med følge, og det er veldig behagelig, og det gir meg veldig ro i kroppen, da. Han står og ser på deg med de brune, svære øya sine, og det er jo veldig flott, da. Jeg syns det. Du har på denne her. Nei, gi meg ikke! Det er veldig bra, altså. Følge trenger jo noe mer dressur, holdt jeg på å si. Den skal ha på seg grime, da, så han blir mer tam, da. Og bedre han må gjøre i forhold til når mennesker kommer inn på sånn. Så det er jo en utvikling der, men han må bare ha tålmodighet. Så vi får prøve mer. Se på den fine der, da. Jeg elsker det, altså. Å, så fantastisk. Jeg er så treg i den der venstre skuldra, vet du, så jeg liksom mister litt av, av kontrollen. Ja. Det klikker litt der. Men jeg likte at mora var så rolig, selv om... Ja, hun knegger bare litt, det er ikke noe sverken sparking, eller hun tar seg med en liten runde, altså. Ja. Kan vi prøve igjen? Ja, kom opp. Ja, men det er ikke lenge før nå, altså. Nei, det er ikke det. Det er jo ikke det. Ja, for, jeg skal bli litt venn, men før jeg går. Så han vet at jeg ikke bør være redd med. Nå er det mange ender som skal møtes. Det er i sluttfasen på monteringsbiten. Det er jo knappe tider til mentor kommer, så håper jeg på å få lakert den før han kommer inn på tunet. Jeg får håpe at han ser på helhetsbildet og ser at det er en flott gyngestol. Forhåpentligvis så detter han ikke i bakken når han setter seg igjen. Magnus, han er så fantastisk. Han er skikkelig. Ja, vi må ta på ham nå. Ja. Går det greit med resten også, eller? Har du med noe sånt, det går fint? Jeg satser på, da. Det er bra. Nå venter jeg spenning litt til. Venter jeg spenning, ja. Nå
nice. Klarte du ikke å holde deg? Nei, hva faen så... Helvete av tannverk. Har du det? Mm. Har du tannverk? Ja. Jeg har et oppå verk i kjeften. Og visdomsjaksa, så det er jo gnøy. Det er kjipt, men er det noe jeg og en stein og en kniv kan gjøre med? Ta en sånn Emil. Ivar en... En hysing har stått på siden. Ser ned han så hoppet fra taket. Magnus er jo den som er hovedarkitekten bak stolen. Ikke bare hovedarkitekten, men han som har utført stolen. Og vi andre blir egentlig små hjelpemenn i forhold. Og uten Magnus så tror jeg det blir en jævla støgg gyngestol for å se det rett ut. Just hold it. Hold me now, don't... Fyller han! Ja, det er snart ferdig nå. Ja, fantastisk. Nå er alt, 80 pluss. Ja. Minimum 50 brekk. Ja. Og hvis mentor sier et eller annet, så har vi jo rettet opp den to ganger for å sige litt i den gjennom. Ja, det gjør jo det. Mm. Det er noe så hett og gøtt i dag. Hva ser du? Varmt og godt. Ja, ja, ja. Her er dere dyktige. Veldig bra. Ta resten med gaffelen der. Ja, okay. Går du opp og så kutter jeg flere vegger oppover. Ja. Etter en uke med lange kvelder og iherdig jobbing, er forpakterne klare for å ta imot mentor. God dag, god dag. Hei, hei. Det var hyggelig å helse på storbonden igjen. Ja. Ja, det er alltid hyggelig å komme til Berlin. Ja, men det er bra. Der blir det forhekk. Ja. Her er det på gang, vet du. Det er på gang. Ja. Den hekken burde jo vært ferdig nå. Det er å ha det litt for travelt, eller? Vi har hatt det meget travelt, ja. Så vi har rett og slett måttet prioritert det som var først og fremst ukesoppdraget. Ja, du vet, det er et gammelt prinsipp at det ene skal gjøres, mm. og det andre skal ikke forbli utlatt. Nei. Sett på frem her stolen. Det er selvfølgelig veldig tilfredsstillende hvis han liker det. Og meg som håndverker så håper du alltid på positiv tilbakemelding når det kommer til noe du har arbeidet lenge med og lag. Det kan jo være han har voldsomme, høyere krav enn meg, men jeg får se. Her står det jo sneis på sneis. Ja, det gjør det, vet du. Ja, da. Det er tunge nå, alt dette her regnet. Ja. Det er jo en viss fare for at dette her kan ramle ned. Mm. Og så en loddrett. Jeg lurer på om dere har vært litt forsiktig med å lage gode hold med jernstøren for okay. å få dette til å stå. Ok. Det lukter sprengstoff. Ja. Her hadde jeg brukt dynamitt. Vi har brukt masse dynamitt her, sprengt, altså. Sprengt, grøft. Ja. ja, det har vi. De har satt nok så rette kanter. Mm. Egentlig så skal vi helst kantene skrå, slik okay. at grøfta står. Akkurat den skråvinkelen, den har ikke vi diskutert så mye da. Nei. Men ja, vi fokuserte mest på bredda og dypne. Bredda og dybde, mm. ja. Men da kan vi gå og se på siste delen ja. Av ukesoppdraget. Ja. Gyngestolen. Gyngestolen. Ja, det er spennende. Ja, det blir det. Stig på, stig på. Her er det å gi i solen. Se, her har vi han. Ja. Den, nå ser jeg jo når jeg kommer bak her, vet du, Storbonde, ja. At det er en liten glipp der. Okay. Men når tid limte dere ja. Den tappen? Det var sent i går kveld. Sent i går kveld, ja. ja. Vil du prøve å sitte? Du innbyr meg til å prøve den? Ja, vær så god. Takk skal du ha. For å begynne med havråkeren, han var egentlig veldig imponert. Han syntes det var flott arbeid, og staurene var fine, og neka var veldig bra. Og så grøfta, ja, Myra. Han sa at den var veldig bra, men vi kunne skrå kantene. Det er det.
nesten umulig når at oppdraget står beskrevet sånn som det står. Ja. Men han sa i hvert fall det da. Ja, og så gikk han i stolen. Han sa liksom bare, oi, se her, ja, hvor flott. Og her står liksom skikkelig majestetisk i stua. Og, ja. Og så satt han seg i den, og så sa han at denne gyngestolen, den kunne han tenkt seg å sitte veldig mye i. Så... Alle sammen. Stolen er jeg veldig stolt og fornøyd over. Så det varmer godt av å høre den. Fantastisk. Det er jo normalt at lemet får tørk før man setter og prøver sitt, da. Ja. Det nærmer seg andre kjempevalg, og Daria må snart velge en av de andre jentene som motstander i tvekampen. Siden Mari er storbonde og immun, er det bare to jenter som kan velges. Anne Beate og Kristina. Du hadde litt melkespannholding i sted. Hørte du? Ja. Det ser bra. Jeg hadde 2,5 minutter. Nei. Altså, det er jo ikke så, men altså, i forhold til at med den vekten vi skal ha, da. Ja. Og jeg hadde klart mer. Hadde jeg? I hvert fall, ja. Jeg er helt 100% sikker på at Daria velger meg. Fordi Anne Beate er en større konkurrent for henne, for da vil hun mest sannsynlig velge kunnskap. Og Daria tenker nok at hun har større sjanse for å slå meg, i og med at jeg vil velge en fysisk grein. Hva tror du hadde valgt det? Hva tror du jeg hadde valgt? At du måtte velge grenen nå. Da hadde jeg valgt slaging. Slaging? Ja. Nei, ikke det været her. Ikke det været her? Nei. Du, for at det er det, da føler jeg at Sara blir så sleip. Ja. For meg så er det veldig viktig å komme tilbake, selv om jeg har valgt som førstekjempe. Først og fremst for å vise at jeg er ikke så lett å bli kvitt. Og for det andre så er det jo selvfølgelig for at da blir jeg kvitt en konkurrent. Personen jeg har valgt som andrekjempe tror jeg kan gi meg en jevn kamp, pluss at jeg er veldig nysgjerrig på hva hun kommer til å velge som gren. Da jeg kom inn hit, så sa jeg til meg selv, og jeg sa jo til alle, at jeg skal ikke være med på noen relasjoner eller spill eller noen ting, så... Jeg har prøvd å holde meg unna, men jeg synes likevel at det er en naturlig ting at jeg ikke gjør at Daria forsvinner. Det er ikke så kaldt. Åh, vi har ikke prøvd. Lykke til, da. Ja, takk. Jeg tror på at du ordner denne. Jeg prøver det. Det blir veldig kjipt hvis jeg må forlate hele gården generelt, og selvfølgelig Lasse. Jeg digger Lasse. Han er litt lik meg fordi at vi er så samstemte. Vi har på en måte samme verdier og grunnlag for ting, og det er jo sånn man blir gode venner. Pakke? Ja, litt rart. Men det går helt fint. Gjør du? Ja, det må gå helt fint. Du er forberedt nå, tror jeg. Jo, veldig. Herlig. Skulle jo ikke være mer. Men I'll be back nå. Ja. Ikke si nei, da. Ok, I'll be back. Ja. Snakkes. Snakkes, det er vi uansett. Ja, ja, ja. Snakkes. Ja, Marie. Mm. Nå er vi halvveis. Ja, det går fort. Hjelp deg. Mm.
Det er veldig kjedelig at Kristina står i fare for å bli valgt som andre kjempe, helt klart. Men jeg er veldig trua på det og støtter henne 100%. Tiden har kommet. Forpakterne skal nok en gang samles til andre kjempevalg. God dag. Hei. Hei. Darja, da er du ute i tvekamp. Du var ikke så overrasket over det. Nei, ikke det hele tatt. Men det er smart å velge jente nå. Burde ikke gått på gutterekka? Jeg tror ikke jeg skal sitte her og fortelle Mari hva hun skal gjøre. Hun får stå for sine valg, så står jeg for mine valg. Men jeg hadde ikke tatt av jente. Mari er jo storbonde, så hun er immun. Det betyr at du kan velge mellom Ann-Beate eller Kristina. Darja, du må ta et valg. Hvordan ser du på deg to? Det er jo to litt forskjellige personer. Men for meg så er det viktig å ha en kamp som jeg tror kan være veldig jevn. Der vi kan vise våre krefter, begge to. Darja, hvem vil du møte til tvekamp? I tvekampen så vil jeg møte Kristina. Det var veldig forventet. Hun hadde ikke så mange å velge mellom. Og jeg har vel sett den komme, så jeg er klar. Bor det en fighter i det? Absolutt. Det er et viktig valg du skal gjøre. Velger du feil greien, er du ferdig på farmen. Darja og Kristina, dere blir med. Resten vi snakkes til ting og tvekamp i morgen. Jeg er veldig klar for en tvekamp nå, men selvfølgelig er jeg veldig spent på hva slags gren Kristina velger. Darja er helt klart en kul jente, men i det siste så har jeg merket meg litt sider med henne i forhold til det spillet her, som gjør at jeg liker henne mindre. Hun prøver på en måte å fyre opp diskusjoner som egentlig ikke trenger å være noe problem. Så veldig passende at vi er i kamp, for da enten så vinner jeg og slipper å ha av her, eller så må jeg hjem. Det er en lettere stemning nå. Men det blir trivelig fremover. Mye latter og... Det blir mindre, så får du mye mer nærkontakt. Sånn det er hvertfall for meg. Når jeg var 14 stykker, så synes jeg det var veldig vanskelig å forholde seg til noen. Mm. Men det jeg sier to, som var en bra, det sier på en måte kanskje de andre jentene har vært litt sånn der, synes jeg har vært litt sånn, litt dumt her da. Jeg tror på en måte Dara var veldig på det i starten og for de unge, altså unge jentene, altså Kristina og Mari og Hege og de, at de måtte få ut deg sammen, for du var så sterk konkurrent. Så hun pushet liksom det veldig på de. Også når Kristina var storbonde, så var Dara veldig på at det var en gratis måte de får, liksom. Hun var en sterk konkurrent. Mm. Det er kanskje ikke hun så mye å skole på. Jeg er også virkelig kjent på dette her, for Dara også ønsker at et veldig godt forhold til meg, og det ønsker jeg også, men det blir for mye informasjon som ikke jeg klarer å gjøre noe med. Jeg får ikke brukt det til noen ting. Jeg har sagt at vi er forskjellige. Hun er mer på spillegreiene, og jeg er mer på at jeg er på farmen og vil kose meg. Jeg vil ha trivsel. Og ha samholdet, og ikke tenke på hverken bil eller hytte eller noe spill, så... Jeg tror det beste er å være seg selv på godt og vondt. Hvis jeg... Det høres ut som en vinneroppskrift, sant så? Ja. Jeg tror det. Jeg tror på deg. Har du tro på meg? Ja, jeg tror på denne oppskriften. Ja, men det virker i privatlivet overalt, det der. Det gjør det. Jeg skal ut med den, ja. Neida. Jeg håper ikke du ble lei deg for den praten nå, for du har absolutt følt med du, men henne har spilt, vet du, og det er vanskelig for meg også. Jeg gikk på limpinnen, så har du holdt det. Jeg kaller det det, altså. Limpinnen. Så begynte jeg å tenke om litt, så begynte jeg å følge med litt mer, og da...
har faktisk jeg også fått et helt annet syn på Daria, dessverre. Ja, ja. Nei, jeg håper det blir saging her, altså. Ja, det blir gøy. Jeg synes det litt artig å se på. Men Daria, hun flink å sage? Nei, jeg anses Kristina som sterkere enn Daria. Jo, jeg har sett Kristina, hun er seigere i dag, Daria, for hun gir seg aldri. Hun sager, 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 sager. Hun står på, hun kan sage en hel dag, hun. Ja, ja. Ja. Kristina liker kjempegodt, så jeg håper virkelig at hun kommer tilbake igjen. Ja, ja. Valget er enkelt. Ja. Forskjellen på gården her med og uten Kristina, den er egentlig veldig merkbar. Hun sprer utrolig mye glede, er blid og hører latteren henne overalt, så det er klart jeg merker at hun ikke er her. Men samtidig så er det veldig kjekt at med guttene her, så det har gått veldig fint. Men jeg ser jo absolutt at jeg får Kristina tilbake. For meg er det jo klart viktigst å få Kristina tilbake igjen. Jeg har blitt veldig glad i henne på veldig kort tid, egentlig. Og det er klart når en av de personene som betyr mest for henne plutselig forsvinner, så blir jo det tungt automatisk, selvfølgelig blir det det. Så jeg håper Kristina kommer tilbake igjen. Straks på farmen. Gå! Jarle blir utfordret på markedet. Mens Kristina og Daria er klare for å møtes til tvekamp. Da er vi klart til tvekamp. Jeg føler jo at Kristina er absolutt en av de personene her inne jeg kommer best til venns med. Kristina er absolutt en av de beste støttesplanene jeg har, da. Og en av de personene jeg kan være meg selv med. Så jeg håper jo ikke at hun ryker ut med det første. Nå skal vi snart på marked, og jeg hadde jo selvfølgelig sett at Kristina ble med oss. Men nå er jo situasjonen slik at hun skal ut i kamp, og da får jeg og Jarle bare gi det beste ut av det. Overraskes med noen snadder på vei hjem. Plyss! Sjokokake eller karameller eller et eller annet. Jeg har ikke vært på marked før, så jeg gleder meg veldig. Jeg håper jo på litt forskjellig inntrykk. Så håper jeg å kunne glede resten av gruppen med å komme tilbake med en liten positiv ting. Banan, og det kalles ananas. Oi, så spennende. Veldig sunt, altså. Kom med Amerikabåten. Frukt fra Amerikabåten. Hei, hei. Hei. Det var hyggelig å treffe deg her. Og så har jeg med dere litt vaktelegg. Cirka 25 stykker her. Så. 25, ja. Så håper vi får bytte de til oss. Dere selger godt med dyra, kan vi skjønne, siden de har... Ja, ja. Dyrene har det veldig bra på gården. Oi, tusen takk. Værsågod. Å, fy flate så godt. Å, herlighet. Den var innenfor. Jeg begynner sånn å grine. Ja, den var veldig god, mister. Så god den var.
takk for det. Takk, takk. Ha det godt. Hva er ditt lykkelige du holder på med? Hva? Oi, oi. Ja, det var det. Ja, vel. Det er skikkelig malpott, du vel? Jeg er skikkelig mal. Ja, vel. Det er bra. Vi vil se. Hvor mye mal du er. Varsågod. Kom igjen. Styrtrykking. Gå! Heia, heia! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ser du? Da. Gå! Kom igjen, Jalle. Kom igjen, kom igjen! Det er bra. Kom igjen, Jalle. Ta deg. Der. Akkurat. Thank you. Ja, den tog det. Det var en tøffing. Nei, men det var interessant. Skal du ha? Tusen hjertelig takk. Nei. Flekken på bordet. Nei, det er pølse. Det der? Er du spent? Veldig, veldig, veldig. Ja, jeg lever med på diverse ølstyrtingskonkurranse og handbart. Og han er helt shaky. Neida. Jeg vil bare si at jeg føler egentlig vi har fått utrolig mye ut av pengene. Oi, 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 oi. Her er kjøtt. På dagen. Oi, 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 oi. Torsk, jeg har. Seil. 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 Det koster 1 krone fisken. Dæven, faen. Her har vi middag, vet du. Ja, ja. Ordentlig fiskemiddag. Nå får jeg lyst på fisken. Og... Hæ? Innenfor det, en. Innenfor det. Det groveste som var det. Jeg synes Jarle og Marie har kommet tilbake med en god fangst. Vi snakket om det før, og liksom, det var minimum 12 kilo kornprodukter. Det måtte vi ha. Det klarte de. Og så klarte de, fikk de med mer i tillegg. Hei! Hvor lenge holder han? Ja, det blir ikke nok til 8 mann. Her blir det. Eller så kan de delte 9. Ja, vi tar 8. Vi tar 8, og så var det synd at de ikke var her. Ja, det er sånn. Ja, det er godt. Ja, markedsforskene får velg først. Ta kake. Ta siste. Som... Ta et kakestøkk. Kom igjen. Ja, men skal ikke vi gi noe med den igjen, det skuttet seg? Det er for sent nå. Det er for sent. Ja. Ta et kakestykke før du annet tar. 1, 2, 3 gram. Kom igjen. Okay, jeg tenker at du står mot meg. Jeg og Jarle hadde nå egentlig en plan om å spare et niende stykke til den som vinner tvekampen. Men når vi kom her og satt kaka på bordet, da ble vi litt overrumplet, og alle ble veldig ivrige. Så dessverre for Kristina eller Daria, kaka den ble delt i bare 8 biter. Oh my god! Jeg liker ikke kake til vanlig, egentlig. Å, herregud, hjelper meg. Syke fanskap. Det er så mye krem også. Sukkerrøst, lukk. Helt sinnssykt. Og her er noe som jeg ikke etter vanlig. Jeg går inn og skjer og brød. Ja, jeg gjør det. Dere burde egentlig lukke 20 kroner på 4 sånne her kake. Ja. Det der var så godt. Jeg er så glad for at dere gjorde det. Ok, unnskyld, Kristina og Dara. Opptur fra en annen historie. Men, hvis de får ananas uansett, da. Ja. Trives du på farmen? Jeg trives. Helt utrolig godt på farmen. Jeg har virkelig funnet roen, og det er virkelig en plass som jeg trives veldig godt på. Du holder både inne med Mari og Lasse. Mm. Hvor viktig er Lasse?
Lasse er veldig viktig for meg, først og fremst, fordi at vi er litt like, og vi fant fort tonen, klikket veldig godt. Og han betyr veldig mye for meg. Jeg er jo en, skal du si, en menneskeperson. Jeg elsker jo å være med folk og er veldig sosial av meg. Så jeg hadde jo håpet at jeg hadde funnet en person eller flere som på en måte kom veldig godt overens med. Men jeg hadde aldri trodd at jeg skulle finne en som Lasse, så det er veldig, veldig kjekt. Men når du skal velge trekant på Daria nå, hvordan tenker du? Jeg har jo lyst til å velge kunnskap bare for å tøyre og grøfte. Men jeg har egentlig bestemt meg for lenge siden. Og jeg tenker at noe som er eksplosivt, noe som går på teknikk, og noe som kan bli heia frem på. Så det er det jeg har gått til grunn. Øvelsene andre kjempen kan velge mellom er melkespann, kunnskap, tømmerrulling, tautrekking, saging og slegge. Kristina, hvilken tvekamp vil du ha mot Daria? Jeg vil gjerne møte Daria i saging. Kristina, dette blir en spennende tvekamp. Mm. Lykke til. Tusen takk. Hallo. Hei. Hallo. Hei. Så godt. Så er veldig godt. Deilig med en natt alene. Veldig godt. Utrolig deilig. Hva er den største utfordringen med å være på farmen, egentlig? Ja, hva er den største utfordringen? Det er vel, for min del, så er det jo det å være borte hjemmefra, selvfølgelig. Men sånn på gården så er det jo da at vi er veldig forskjellige. Og man skal jo prøve å komme overens med alle, da. Så det er jo ganske utfordrende. Det har vært en emosjonell berg-og-dal-bane i uka her, har du ikke det? Jo, det har det. Den siste uka har jo desidert vært den hardeste, i hvert fall for min del. Så ja, den har vært utfordrende. Men du må jo gjøre noe med det som person, tenker jeg. Å føle en sånn motgang i en uke. Ja. Jeg blir kanskje litt skuffet, faktisk. Men samtidig så tenker jeg at hvis folk vil spille på den måten, så får de bare gjøre det. Altså, jeg føler ikke at jeg kan gjøre så mye med det. Men hvis du vinner tvekampen, hva skal du gjøre da for å snu ut her? Der, ja? Hvis jeg kommer tilbake, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Sånn at hvis jeg kommer tilbake, så får jeg nesten bare ta en prat med folk og høre hva som er problemet. Men hva tror du Kristina har valgt da? Jeg tror hun har valgt kunnskap. Tror du det, ja? Ja. Kristina har valgt saging. Det går bra. Jeg har noe å se frem til. Jeg er bursdag i morgen, så uansett så går jeg med hodet hevet, så forberedt på det meste. Lykke til. Tusen takk for det. Velkommen til det femte tinget. Takk. Dere har kommet i støt igjen og klart ukesoppdraget fra mentor. Dere fikk bestått. Gratulerer. Takk. Det betyr at du, Mari, som storbonde, har gjort det fortjent til en finalekniv. Den kan bli ekstremt viktig i en finale hvis du kommer dit, så pass godt på kniven. Takk. Gratulerer. Frode, kan du forklare meg dette, for jeg skjønner ikke helt logikken da. Hvorfor er det sånn? Nordmøring, du vet ikke det. Nei, romstarling. Romstarling, ja. Ja, det er derfor jeg ikke skjønner sikkert. Ja, tar litt tid. Hvorfor er det smart av Mari å sende Kristina og Daria ut i kamp denne uka, i stedet for å velge to sterke karer? Jeg tror, for å være helt ærlig, så tror jeg at jentene ser at jo færre de blir, jo større sjanse er det for at nettopp dem går til en finale. Fordi at det kommer til å være jente som går inn i en finaleuke. Det er umulig at de er radert ut. Er det en smart taktikk, Morten? Ja, det er en smart taktikk, for det er klart at hvis
Mari og sier at det står igjen Mari og Anne Beate her etter neste vekka for eksempel, så er det klart at når gutta begynner å kjempe oss imellom, så går de fredag gjennom hele raka veien fram til finalen. Så det er kjempesmart. De bør egentlig bare konsentrere seg om å ta ut sin verste rival, de nå også hele raka veien fram til finalen. Er det kun fordi at Daria er en sterk konkurrent at hun er første kjemp i dag? Nei. Nei. Lasse? Jeg mener ikke det. Jeg synes Daria har spilt seg selv litt ut av spillet her inne. Og det er på en måte blitt lagt merke til av hele gruppen egentlig. Og det er nok kanskje en av de største grunnene til at hun er første kjempe. Problemet med folk som er selvmotsigende, det er det at du ikke helt klarer å stole på i hvilken retning de blir å dra neste gang, og det gjør at det blir vanskelig å kommunisere med sånne. Hvis Daria kommer tilbake, så skal jeg si helt ærlig, min nakne oppfatning fra A til Å, mens ingen andre hører på, og da får jeg se hva hun vil ta til seg og ikke, men det ene som kan gjøres, det er adferdsendring. Om det blir Daria eller Kristina som må dra i dag, finner vi snart ut. Kristina har bestemt at det skal kjempes i saging. Yes! En flott tvekamp er på gang. Spennende. Mm. Vi tar imot våre to kjemper og gjør klart til tvekamp. Ja, Kristina, du har valgt saging. I saging gjelder det god teknikk. I tillegg kommer jo elementet med høgde over vatten inn, og bør ha god balanse. Oppgaven deres er å sage motstanderen ned. Den som først treffer vattnet, må dra hjem fra farmen. Er det noen spørsmål før vi starter konkurransen? Nei. Da er vi klart til trekamp. Daria, er du klar? Ja. Kristina, er du klar? Ja. Lykke til. Måtte den beste vinne. Klar, ferdig, sag! Begge har kommet godt i gang. Kom igjen! Kom igjen, Kristina! Kom igjen! Veldig bra! Kom igjen! Du kan heller stage, Kristina. Heller stage også. Ikke bare armen. Begge er nesten ferdige med sin første stokk. Daria er ferdig med en stokk. Faen! Kristina er ferdig med en stokk. Det er helt jevnt. Hva har du da? Kjempe! Kom igjen, da. Kom igjen, bit henne sammen, Kristina. Kom igjen! Kom igjen, Kristina. Den er nesten gjennom. Kom igjen! Kom igjen! Veldig, veldig bra. Det er helt jevnt. Begge er straks ferdig med sin andre stokk. Det er helt jevnt. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Det siste stokken du såg her. Kom igjen! Faen i. Kom igjen, Kristina. Der klarer du. Kom igjen! Kom igjen, Kristina! Stavvei! Kurva! Stavvei! Kom igjen, jeg! Ja da! Gratulerer, Daria! Du er videre i farmen. Å, tusen takk! Du får gå bort til resten og ta imot hyllesten. Kjempebra jobba. Jeg vet ikke om det er så mye hyllest, men jeg går bort for det. Ah. Grattis! Tusen takk! Tusen takk! Jo da! Oh, herregud! Så har jeg bare til å skuffe dere. Okay? Nei. Jeg synes du er flink. Ikke god nok. Ja. Ikke flink nok, men helt greit. Bra forsøk i hvert fall. Ja. Ok,
dere er fine på hver deres måte. Det er derfor dere er her. Nå må jeg bare si så klisjé som det høres ut. Dere har noe så godt alle. Det er derfor dere er her. Husk det. Uansett. Sant? Veldig glad i spesielt deg. Jeg kommer til å savne mest Lasse akkurat nå, for han er så god og så flott. Men jeg kommer til å savne Mari veldig, og egentlig alle andre utenom Daria og kanskje Anne Beate. Det gikk jo helt skjært. Meg! Faen, det var drit. Det var drit. Uff, nei, nå må du vinne det her. Har du tro på det? Ja, nå må du vinne det her, altså. Skal jeg vinne for deg nå, da? Gjør det. Gjør det. Hun savner deg hjemme. Skjønt å savne deg veldig godt. Du er veldig bra. Lige så, lige så. Jeg synes vi skal ta en største skål for at dere kom tilbake og at hun vant. Alle sammen. Skål, jo. Skål. Uten hvem? Det går bra. Jeg lanter sånn. Tusen takk. Nå må vi ta en skål for Kristina. Det må vi. Absolutt. Skål for Kristina. Da vil jeg ha vann i glasset. Kan jeg også få litt vann i glasset? Tusen takk. Kristina trodde jeg faktisk skulle vinne hele farmen. Trodde jeg fra dag 1. Skål. Skjer det noe på veien? Jeg har en følelse at det er noe negativt. Ikke mot det. Er det tre eller fire stykker? Det er utfordrende. Utfordrende. Ja. Just faen. Ja, det tror jeg. Det er utfordrende. Ja, det tror jeg. Nei. Jo, jo. Jo, da. Om seg sett og grei. Nei, vi går inn og setter og slapper og slapper. Ja. Nei, vi går inn. Kom i løpet av uka. Ja, jeg vet jo hvor jeg skal ligge, i hvert fall. Du skal ligge i lag i kjøkkenbenken, Stanley. Reis til helvete, sier jeg. På første klasse. Så faen, vi gjør alltid mye mat for å bunne dem ut igjen. Lett mobbing og plaging av andre feil. Nei, jeg tuller bare. Vi skal vel ta imot dem og åpne armene, så skal han få lov å være i uka før vi kyler dem ut. Neste episode av Farmen, i morgen 21.40. To utfordrere kommer til Farmen. Bare én får lov til å bli. Det er jo Satan i en annen skikkelse. Det er sjelden du treffer sånne, så jeg ser frem imot å møte dem og få dem ut fortest mulig. Jeg har fått perna ut fem stykk, så tar vi ikke inn sånn. To utfordrere skal inn på Farmengården. Se siste episode av Farmen, utfordrerne, på TV2.no nå. Vinneren av Farmen får en hytte av typen Aurora Nova fra Saltdalshytta. Premien har en verdi på 800 000 kroner. En ny Kia Sportage med 7 års garanti til en verdi av 350 000 kroner. Bilen er levert av Kia Norge. Boligalarm med innbrudd og brandsikring samt 3 års vektertjeneste. Premien er levert av Sektoralarm. Hvis du vil se Kristinas reaksjon da hun fikk ringe hjem etter tvekampen, så kan du gå inn på tv2.no.